Smerteterskelen nådde nye høyder under Trondheim Tattoo Convention på Rockheim-museet i helgen. Mens tatueringskunst stadig blir mer populært, ønsker folk å få større og villere tatueringer på kroppen. Dette er noe som har utviklet seg i tattoo-miljøet de siste årene. Når det her startet i Norge på sånn midten 80-tallet, den nye tattoo-bølgen, for å kalle det det, så var det jo stort sett de gamle, tradisjonelle tatueringene, det vi da kaller old school. Det som kanskje har forandret seg mest er at nå er det kanskje flere damer enn menn som tatuerer seg. Det sånn var jo ikke altså, for 30 år siden. Det er ikke bare tatueringskunsten som har utviklet seg. Fokuset på hygiene har blitt minst like viktig som motivet. Det er jo ikke sånn at blodet spruter, da. Det så ille er det ikke. Men det har jo vært i kontakt med blod, og de kan ha vært i kontakt med blod, rett og slett. Og derfor så tar man heller ingen sjanser. Det er samme hygienekrav som stilles for eksempel til tannlegekontor, kan du se. Det er jo for å beskytte kundene, men også for tatovørene selv, så det skal være en trygg arbeidsplass. Hva i alle verdens dager er det du driver med nå? Nei, jeg henger jo opp nede. Hva er det dette kalles? Suspension, body suspension. Gjør det ikke vondt? Tja, en kjenner det.